Da Kåre Ingebrigtsen, da står vi her dagen for dagen mot Dundalk. Er man i rute? Ja, vi føler det. Så får vi alle 100% svar på det før i morgen. Men vi føler at vi er godt forberedt. Og vi har gjort det vi skal gjøre. Og ja, vi gleder oss til match i morgen. Før kampen sist på lørdagen så sa du at dere var bak skjema. Men er man kommet i rute nå etter 5-1-seieren? Ja, det hjalp i hvert fall på. Vi hadde litt sånn problemer i senere tid å kontrollere matchene. Så vi er flinke i store deler av det å ha kontroll på motstanderen. I sist nå synes jeg vi var 90 minutter. Hadde vi egentlig bra kontroll på Sandefjord. De skaper en sjanse i 44 eller sånt, og så skaper de to på helt på slutten. Men da var kampen avgjort, og det er en viktig del av det for oss, at vi skal styre tempo, og vi skal kontrollere så mye som mulig, og det tror jeg også blir viktig i morgen. Og det handler ikke om å både kontrollere dem, men kontrollere hva vi selv, og hvor vi ønsker dem skal angripe. Hvis man skal se på sesongen under ett, så er det jo mange som vil si at sesongen er mislykket hvis det ikke kommer seg videre fra andre kvalikrunde i hvert fall. Er du enig i det? Nei, det handler jo mye om resten, hva som skjer i løpet av en sesong også. Det er mye som gjenstår etter det. Men klart, vi er for at vi skal komme oss videre. Så vi har ikke tenkt noen tanke på at vi skal bli slått ut. Så det er en ikke-sak for oss. Det er definitivt ikke. Er det nøye for deg om man starter borte eller hjemme først? Nei, det er ikke noe sånn viktig for meg. Det er to kamper uansett. Men klart, får vi et godt resultat i morgen, så er det jo klar for det å spille bort det først. Du har vært her i Irland før debutkampen din, som vi snakket om tidligere. Hvordan erfaringen tar du med deg fra den kampen din? Vi tar med oss erfaringen at det var et voldsomt trøkk de første 10-15-20 minutter. Publikum var helt spinnvill, og de trøkka til å satte oss virkelig under press og skåret vel på oss i løpet av de første kvarter, og så fikk vi roa det, og så ble vi bedre og bedre etter hvert. Så vi må være forberedt på det som kommer, og så må vi gjøre det vi skal gjøre, og det er å spille vår egen fotball. Orell Park, en liten stadion fulgt til Lerkendal, det første inntrykket? Nei, men det er jo en sånn gammel engelsk, tradisjonell liten stadion, så det er jo fantastisk artig å se, men den er sliten. Jeg skal love deg at det blir bra trøkk her i morgen når de kommer til å stoppe en full av folk, og de er spinnvill. Kartleggingen av Dundalk, har dere fått gjort det dere tenkte dere skulle gjøre? Ja da, vi har sett dem live, og vi har sett dem på video, og vi har fått med oss det meste, så vi skal være godt forberedt. De har møstet et par spillere fra i fjor, er de svekka i forhold til i fjor? Ja, i forhold til laget som var i Europa-liga, så er de svekka. De er jo sånn som oss når det er mindre i Europa, sånn, så må de selge et par spillere, og det sånn er med lagene her. Så, men det er et godt fotballlag, det er ikke noe tvil om. Hva du vil være fornøyd med når du reiser bort herifra etter kampen i morgen? For at vi skal være skikkelig fornøyd, så må vi reise herfra med uten å ha tapt, og at vi har skåret bortemål. Da ønsker jeg lykke til, og tusen takk.